Det var hyggelig. Du skal få, vi skal bytte ut, jeg bare klapper oss inn her. Der. Du skal få en annen kopp. Erik, som du hilste på. Ja. Han har laget en kopp til deg. Nei! Så den er din. Er det sant? Wow. Så den det mye, mye hyggeligere å få kaffe i, tror jeg. Tusen takk som ble det stå på å være på. Så er det en ny favorittkopp. En sånn snapsbøkelse med stort hjerte. Ikke sant? Det passer jo fint, ja. Ja. Ikke ta den fylt helt opp, men sånn halv. Ikke helt opp. Jeg drikker så sakte. Kosa meg, vet du. Det viktig, da. Med kaff. Kaff. Det sier jeg. Prøv å få bort den. Sånn. Var det han som satt og malte? Det var han som satt og malte. Erik, altså. Så han, stort sett, så tar han bestillinger. Og så lager han customs. Han synes det veldig gøy. Ja. Så lager han kopp til gjestene. Det var en surprise. Den hyggelig. Der. Bra. Du, vi fikk jo skravla litt i bilen på vei opp hit. Mm. Og som jeg nevnte så vidt for deg, så man, du jo veldig aktiv på sosiale medier, og gjør en kjempefin og stor jobb der, som jeg virkelig beundrer, det må jeg bare si. Jeg kan bli litt overveldet med min bitte lille følgerskare på liksom, oi, nå koker det litt her, nå er det litt mye, og så blir jeg litt stresset. Og tenker deg med så mye, så mange følgere, og ikke minst interaksjon, så må jeg bare si at jeg beundrer virkelig den jobben du gjør. Og så er jeg kjempenysgjerrig på mennesket bak denne kontoen, da. Fordi du snakker jo veldig mye om hva som skjer, og ting som opptar deg, og ting som opptar kids, og veldig mye på andres vegne. Mm. Og så er jeg spent på hvem mennesket bak det her er, da. Ja. Så det blir gøy å finne litt ut av. Det er jo helt spent på. Ja. Jeg driver å finne ut av det selv. Ja, ikke sant? Kan jeg tale? Ikke sant? Ja, veldig kult. Og så tror jeg det litt sunt med sånne samtaler, da. For man blir tvunget til å ta en fot i bakken. Ja. Hvor er jeg på reisen? Hvem er jeg? Og hvor vil jeg? Og så videre. Mm. Og hva har jeg vært igjennom, ikke minst? Ja. Så vi kan jo egentlig bare begynne rett på. Hvorfor er du så god i det du driver med? Hvor kommer det fra? Jeg tror det kommer fra sånn midt på kroppen, tror jeg. Her i brystet. Det kommer liksom fra det er veldig helhjertet engasjement, rett og slett. Mm. Som jeg kan kjenne sånn fysisk i kroppen. Det er liksom sentrert her. Så det er liksom en kjempeengasjement spesielt for ungdommene, da. Mm. Barn og ungdommer, men spesielt ungdommene. Yeah. Unge voksne også. For det, jeg vet ikke, de er så alene, så mange, med så mange tanker og følelser som er overveldende og store og nye. Og de synes det litt vanskelig å, hvor de skal gjøre disse tankene og følelsene. Og sånn. Mm. Så og så har jeg kjente på det når jeg var ungdom, at jeg var mye alene med mine ting. Mm. Så det er veldig fint å få lov å være der sammen med dem, da, tenker jeg. Så, men det er jo det at jeg bruker så mye tid på det, tror jeg. Ja. Som gjør at jeg blir god, at jeg liksom har valgt det, da. Mm. Gitt dem mye av tiden min. Ja. Trening på en eller annen måte. Ja. Ja. For det er jo sånn, jeg tenker når du blir så god i noe, så blir du dårligere i andre ting. Ja. På en måte, det er sånn, den podcasten her heter jo best. Best med mobba. Jeg synes best er sånn rart. Ja, det er det. Hva er best egentlig? Mm. Det er det. Har du et svar på det? Nei, ikke enda. Nei. Og så tror jeg det er veldig som du sier, at er man veldig god på noe, så må man nedprioritere andre ting. Mm. Og sånn er det. Ja. Det er klart. Sånn at jeg føler jo for eksempel at jeg har brukt mange år på, jeg og mamma også, til to barn som er 8 og 11, mm. som jeg er alene mamma for. Mm. Sånn at jeg har jo gitt veldig mye liksom,
det har jo tatt mye tid og krefter og sånn. Og det, det samme har på en måte helsesista og den jobben jeg har skapt der da. Mm. Og da har det vært mindre tid til tale. Mm. Sånn at det er jo... Det har, så har ikke vært så best med tale da. Ikke sant. Det sånn. At, ja. At når man er veldig god på noe, så må man nedprioritere andre ting. Mm. Du startet så vidt på det. Du har to barn selv. Kan du gi oss en litt sånn en kort versjon av livet ditt? Sånn, født og oppvokst til Swoosh, der du er i dag? Ja, jeg ble født med beina først i Ålesund. ja, i Ålesund i 1979, så er jeg jo 42,5 år, blir snart 43. Ja, som er født på sommeren, så er jeg skikkelig glad i sommeren. Altid vært det. Vokst opp i en søskenflokk på 5, der er nummer 2. Så vi hadde jo alltid masse dyr, katt, hund, kanin. Hadde ikke råd til å reise på ferie lenger enn 2 timer over fjellet til Molde, til mormora mi. Ja. Så der har jeg vært i alle feriene mine i oppveksten. Gått på Steinerskolen, som tror jeg har gjort meg litt sånn vant til å kanskje være kreativ og litt annerledes, tåle å stå litt sånn utenfor den boksen da. Mm. Som jeg tror har vært positivt liksom for meg. Og ja, drev med masse forskjellige aktiviteter når jeg var barn. Speider og håndball og riding og alltid forelsket i noen. Mm. Klarte meg mye selv, liksom, for det var, foreldrene mine var opptatt med søskene mine hjemme og jobbing og sånn, så kom jeg til og fra selv og ble vant til å liksom få til ting selv. Da. Mm. Og så har jeg liksom alltid hatt masse følelser, stort hjerte, blitt veldig fort forelsket, kastet meg ut i ting. Så det har ikke alltid gått så bra, så er jo kanskje derfor jeg også er skilt. Det var ikke en del av planen. Mm. Så familien min med mine 2 barn ble litt annerledes enn jeg hadde liksom sett for meg. Men nå begynner det å bli skikkelig fint med oss 3. Koselig. Ble liksom... Jeg begynte på 3 forskjellige studier. Først på sykepleie, så sluttet jeg, og så begynte jeg på journalistikk, gikk det 1 år, så sluttet jeg. Og så begynte jeg på spansk, men så var det ikke så lett å lære seg spansk. Da bodde jeg i Bergen, så da reiste jeg til Guatemala for å lære meg spansk der, alene. Så jeg har liksom reist en del sånn i starten av 20-årene, reiste jorda rundt etter videregående. Ja. Og så begynte jeg etter hvert på sykepleier når jeg var 24 og fullførte det. Mm. Og så jobbet jeg 2 år som sykepleier, og så begynte jeg å videreutdanne meg som helsesøster, fordi jeg visste at jeg hadde lyst til å jobbe med barn og ungdom. Mm. Så, og det var på en måte, på mange måter, så var det drømmejobben min å være helsesøster på skole. Da. Og spesielt når jeg kom på videregående og ble kjent med mange ungdommer og hadde så masse fine samtaler sånn med dem, det var liksom det beste jeg visste. Mm. Når de kom inn på kontoret, og så hadde vi fine samtaler som avsluttet kanskje med en god klem, og så jeg at de gikk liksom ut døra liksom lettere i skuldrene. Mm. At det var liksom fint for dem å få prate med noen. Så jeg hadde jo aldri planlagt liksom å lage helse siste, eller at jeg skulle begynne med sosiale medier og sånne ting. Det bare... Det skjedde liksom veldig plutselig for meg. Ja. Ja. Kan du fortelle litt om hvordan hele den snøballen ble til det den ble? Ja. Det er jo... jeg hadde vært... det var etter skilsmissa med pappaen til barna, så var jeg veldig langt ned og veldig sliten. Det var sånn mistet korttidsukommelsen av svimmel og... skikkelig utbrent, rett og slett. Mm. Vært mange år med små barn og hatt det liksom kjipt. Så da var jeg sykemeldt 1,5 år, og så når jeg kom tilbake igjen da i jobben min som helsesøster, så var det akkurat som, jeg vet ikke, det skjedde så mye sånn, akkurat som jeg var på vei opp, liksom, jeg har liksom følt det som at det var en sånn løk under jorda, som bare plutselig skulle begynne å blomstre opp, og
fant på en måte mange nye verdier som var viktige for meg da. Og det at jeg liksom opplevde i jobben min at når jeg var helsesøster da på 4 forskjellige videregående skoler og flaksa hit og dit, så følte jeg veldig sånn at ungdommene visste ikke helt når jeg var der og når jeg kom, og jeg følte at jeg gjorde en dårlig jobb, selv om jeg, at ikke det var jeg som bestemte at jeg skulle få være på så mange plasser. Så da hang det en sånn lapp på døra med en dag der det sto sånn, helsesøster er det hver gang det er fullmåne og rektor halter. Og så tenkte jeg liksom på fullmåne og rektor halter og bare sånn, skjer det samtidig? Så det var jo sånn, det var jo sånn en veldig sånn klar beskjed at du er ikke her nok, liksom. Og det var da jeg liksom tenkte kanskje jeg skal bruke Snapchat til å fortelle dem at i dag kommer jeg på den skolen, i dag kommer jeg litt senere for jeg skal på et møte, eller i dag er et av barnet mine syk, så jeg kommer ikke det hele tatt, eller skal på kurs, eller og PS, husk å teste dere på klamydia, og ja, så og så, så det var liksom bare ment til mine elever, da. Men jeg synes det var gøy å bruke Snap. Jeg hadde liksom brukt Snap en del privat, og svogeren min som heter Geir Ove, han er sånn, han kaller seg Geosnap, og var sånn blitt sånn Snapchat-influencer som nådde ut i hele verden, så jeg tenkte sånn, ja, men da kan jo jeg nå ut til mine elever. Men så spredde det seg fort, sånn, husker det var en gang jeg snakket om, det var en som spurte sånn, er det normalt å stå opp ikke hele tiden? Og da lagde jeg en veldig sånn seriøs story på det da, og sa at det er veldig vanlig med litt sånn ufrivillig reaksjon i tenårene, og det kan være ganske slitsomt, spesielt når du skal tisse. Og liksom, så jeg lagde en ganske sånn morsom story og intervjuet en lærer. Sånn, hva gjør du hvis du skal tisse? Og han svarte helt seriøst. Og sånn, så de, sånn at det, da syntes jo de nok at det var veldig morsomt, og så sendte de liksom storyen min rundt til vennene som gikk på andre skoler, og så plutselig fikk jeg melding fra andre skoler i Oslo, der det stod sånn, helse synes du har bytt skole. Sånn at det, og så begynte media å snappe opp at det her er etter noe som skjer, og så lagde de noen intervju, og da, etter at Dagsrevyen hadde fortalt om hvordan det spesielt nådde guttene, gjennom Snapchat, på en annen måte, liksom, da liksom gikk jeg fra sånn 700 følgere til 7000 bare over natt. Ja. Og så bare vokste det etter det. Ikke sant? Og da bare tenkte jeg sånn, nå må jeg bare smi mens hjernen er varmt, og bare kjørte på og gjorde alle intervjuer. Klart. Og det husker jeg var i sånn februar-mars snart 5 år siden da, i 2017. Og i slutten av mai da, så tok jeg den avgjørelsen å slutte jobben min. For det at da sa sjefen min sånn, Tale, du må, når du er på jobb, så må du gjøre det du skal liksom, gjøre på jobben din, og så får du holde på med helsesøster liksom, etterpå. Og da, det var vanskelig å kombinere de to da. Klart. For jeg ville jo helst sitte på kontoret mitt og lage stories og, ikke sant? Og åpne Snap og sånn. Det var jo veldig fint. Og, jeg nådde ut til mange flere også. Ja, plutselig så bare nådde jeg ut til så mange tusen på en dag. Det var jo helt sånn, wow. Mhm. Jeg som kanskje vanligvis møtte maks 10 elever på en dag. Ikke sant? Eller 2, det var veldig forskjellig liksom. Så, så da tenkte jeg sånn, ok, man, jeg må jo se hvor det her kan føre meg da. At når så mange har valgt å følge meg, så får jeg velge dem tilbake liksom. Det er klart. Men ja, det var skummelt. Det skjønner jeg. For da hadde jeg jo en fast jobb med, i 100% stilling, som jeg kunne hatt til jeg ble pensjonist i Oslo kommune, som var liksom, det var jo egentlig drømmejobben min. Ja. Og jeg hadde 2 barn som jeg hadde ansvar for, også økonomisk da. Ja. Og gå og slutte i en fast jobb da, uten noe, liksom, uten å vite om du får inntekt, det var, det er nok kanskje noe av det modigste jeg har gjort. Siden da hadde, når man har ansvar for noen som er mer enn seg selv, da,
som er to barn, da må man tenke litt på sånne ting. For det, jeg kunne jo bare bodd på et skure på gata for å følge drømmen min, liksom. Men ikke med to kids som skal i barnehagen og ikke sant? Etter hvert på skolen. Og. Ja. Ja, og så er det sikkert sånn når du sitter der med den jobben du har og tar det valget, man vet jo ikke helt hvordan man skal kunne tjene penger på det heller. Hvordan tjener en influencer, altså kall det en influencer eller whatever. Jeg så liksom ikke på meg på den måten der. Nei, så jeg visste jo ikke helt da. Nei. Og så fikk jeg jo etter hvert liksom, jeg tenkte når jeg fikk så mange følgere, og det her var jo ikke vanlig på den tida at for 5 år siden, det har skjedd så mye på 5 år, så var det ikke sånn at det var så mange fagpersoner som var på sosiale medier. Altså, den gangen, nå har jo politiet TikTok og alt sånt, men første gangen jeg skulle ha Snapdate med Kripos i sånn, før russetida i 2017, det var mange telefoner de tok før de fikk lov til å liksom ta en dans på 10 sekunder på min Snap-story. Ja, ikke sant? Det var liksom... skal vi danse? Ja, vent, jeg må ta en telefon. Så det var liksom, det var, yes, det var ikke så lett. Men jeg tenkte, jeg hadde jo lyst på en måte å, for det er så mange som synes at politiet var skummel og streng, og tenkte sånn, for å åpne opp og bygge litt relasjon med ungdommene da, så hadde det vært kult hvis politiet tok en dans med meg, liksom. Dansa vals, men det ja. Det var ikke så lett. Så det har skjedd veldig mye på disse årene. Ja. Det har det. Nå danser de mye. Nå danser de. Det gjør det. Så jeg er ikke på TikTok, da jeg holder meg til den gamle Snap og Instagram og Facebook og sånn. Det blir litt mye. Det tror jeg. Men det har skjedd ganske mye. Ja, herregud. Så gøy. Hvordan tror du... andre vil definere deg som person, de som kjenner deg? Ja, da kan de bruke mange forskjellige ord, tror jeg. Jeg fikk et smykke da, til jul av søsteren min, som har rundt halsen her. En guldsmykke som lillesøsteren min og Tuva, som er liksom min manager i helsevista. Ja. Og her står det unik, sterk, og reis. Ja. Så det er 3 ord da, som jeg føler treffer ganske bra. Vi er jo alle sammen unike da, på våre måter. Klart. Så det er jo, den er jo liksom selvsagt egentlig. Sterk er jo kanskje sånn noe du viser at du er når du faller mange ganger, og så reiser du deg likevel. Og liksom fortsette. Og kanskje det at du også, jeg tenker sånn, hvis man tenker sterk, så kan man også tenke sånn mot, at det er også, ja, hun er modig liksom, eller hun tør. Og det, for å være modig, så må du også være sårbar. Sånn at det er også veldig sårbar da, kanskje. Sånn, eller det, det finnes ikke noe mot uten sårbarhet. Du må liksom, for å satse så må du tørre å feile. Og sånn som, det var det jeg holdt på å fortelle om i sted, sånn når jeg, det var jo disse foredragene jeg skulle begynne å holde etter hvert. Sånn, det er det som jeg får inntekt av. Jeg får jo ikke inntekt av det jeg gjør på sosiale medier. Jeg gjør ikke reklame og sånn. Men jeg kunne jo ikke få dra og snakke foran folk. Nei. Så det var sånn, å holde foredrag foran folk når jeg liksom ikke kunne få dra og rekke opp hånda i timen, eller bare for all del ikke holde en presentasjon. Ja. Var sånn, hadde ikke god selvtillit på å snakke foran andre, og her sitter jeg og spiller en podcast, aner ikke hvor mange som skal høre på. Jeg kan holde foredrag for 10 eller over 1000 personer. Ja. Har det vært, ja. Men det er liksom, det går helt fint da. Jeg har liksom øvd og øvd, for så svetteringen under armene har blitt bare mindre og mindre med årene, liksom. Ja, bra. Men det er jo på en måte også den der nå,
at du må være sterk, eller du må være modig, du må våge. Så det jo litt det slagordet mitt, våg å være. Så det står på kaffekoffene. Det liksom, da, det er noe som jeg føler også treffer meg da. Personlig, at det er også må, i den prosessen har måttet våge å være, og har måttet vært veldig mye utenfor min komfortzone, og har måttet tørre å feile som en fagperson som beveges ut på et felt som er ja, der det ikke er vanlig å være, liksom. Og alene med to barn, så du skal jonglere på en måte sånn at du gründer liv og starte en business, mens du egentlig har så mye nok med det ansvar du har hjemme. Det er ikke så, det er sånn behind the scenes som ja, som jeg føler jeg har vært sånn magisk tryllekunstner som folk ikke aner hvordan jeg har fått til, så jeg nesten ikke forstår selv en gang. Og så er det jo, men vi er mange som er sterke på ulike måter, men så er det den er noe raust da. Den føler jeg kanskje litt mer sånn noe som jeg i større grad har valgt å jobbe med å være. Sånn, for det synes jeg er en utrolig fin egenskap, det å være raus på mange måter. Så jeg har jo overfor ungdommene så har jeg vært veldig raus med tida mi, og veldig raus med kjærligheten, men jeg har liksom kjærlighet til alle som vil ha. Det er liksom, hjertet mitt er åpent, og det bare renner liksom ut. Og så har jeg reist på sånn, jeg har jo vokst opp og hatt dårlig råd, så jeg har jo syntes det har vært vanskelig å bruke penger, for eksempel. Men så det å liksom spandere, eller ja, gi ting, eller mat, eller liksom sånn, til dem som står rundt meg, sånn, det er jo noe som jeg, er, som jeg liksom har lært meg å sette mer og mer pris på å gjøre, eller sånn, som jeg måtte også øvde meg på å åpne opp lommeboka når jeg har vært så redd for å bruke penger, for det er så mange år jeg har hatt så veldig lite penger. Det er jo liksom, så den rausheten er vel noe som jeg bare ja, verdsetter mer og mer, egentlig. Og som som jeg synes det er også fint å inspirere og vise frem, så andre får lyst til å være raus på sine måter. Klart. Ja. Det er så fint. Når du jobber så mye som du gjør, har du et mål? Er det noe sted du skal? Jeg har liksom bare tenkt at jeg skal ut og fly. Ja. At jeg er på et eventyr. Så egentlig så har ikke jeg noe sånn konkret mål. Da. Nei. Det var jo også sånn, jeg føler jo ganske likt enda i forhold til når jeg slutter den jobben min og døra til liksom helsestasjonen og alt ble lukket bak meg. Så var det liksom sånn, da følte jeg at jeg bare, ja, fløy ut i etterne som jeg ikke ante hva var det. Og det føler jeg på en måte enda. At når du kaster deg liksom ut i sånne sosiale medier, og folk er veldig sånn, folk har jo valgt selv å følge med der. Men det er jo ikke noe som jeg tar for gitt, eller og liksom sånn, hvem er det som følger meg egentlig? Det var jo sånn, i starten var det jo bare ungdommer. Mens nå er det nesten mer voksne på mange, liksom sånn, på hvert fall på Facebook og Instagram er det liksom flest voksne som følger. Sånn at jeg har jo tenkt at det skal bare få lov til å utvikle seg helt naturlig. Ja. For jeg har ikke tenkt å prøve å få noen til å følge med, eller jeg har ikke tenkt å prøve å være en sånn kul person som ungdommer har lyst til å følge, og liksom når mora de følger med, så, eller liksom så skjønner jeg at kanskje ikke dem synes det er så kult. Bare sånn, «Åh, hun er helsesøster, så hun er så kul, og du må bare ta og følge henne!» Bare sånn, «Oh my god, så er det liksom!» «Hun skal i hvert fall ikke følge henne!» Sånn at jeg har jo tenkt, og nå har jeg skrevet en bok til voksne til og med. Mm. Så
Så det ikke sånn at jeg prøver å få voksne til å overta, men jeg tenker sånn, ting bare skjer naturlig da, at alle som vil kan få følge med om de 12 år eller 72 eller midt imellom. Eller. Ikke sant? Ja. Tøft. Så, Spennende. Har du noen verdier eller prinsipper som hjelper deg i det daglige? Ja, det er... Jeg føler på en måte at helsesystemet er veldig sånn sterkt bygget på de verdiene. Da. Og at det er ganske mange verdier egentlig som er viktige. Du har jo nevnt noen allerede. Ja. Med å på en måte alltid være åpen. Alle som vil ha kjærlighet skal få kjærlighet. Det er jo en kjempeverdi ja. I seg selv. Ja, det er... Ja. Jeg sier jo det at alle er jo en gullskatt på jorda, så alle som vil ha en klem skal få det, eller som vil ta imot det som er strålet gjennom storyen, men det er liksom ekte. Da. Så det er liksom at det den rausheten og det at det er ekte, det er liksom uperfekt. Ja, det er sånne ting som er viktige, og det med liksom toleranse og den nysgjerrigheten og åpenheten og respekt, liksom grunnleggende respekten for alle. Og det å på en måte ikke tro at du vet noe om andre. For det er så lett at vi alle sammen kan kaste et blikk på noen eller høre noen ord om noen, og så tror vi så fort at vi vet noe om andre. Og det er jo sånn jobber med selv også, at det liksom skal, for vi har jo alle sammen fordommer, og vi er jo vant som menneske til å på en måte putte andre i bås, eller liksom kanskje kategorisere hverandre litt og sånn. Man prøver å se liksom bak det, eller forbi det, og være liksom nysgjerrig, sånn, hvem er du egentlig, og la andre folk få lov til å fortelle det, historier om hvem de er selv. Og det er ikke så lett det heller, sånn som nå sitter jo jeg her og kanskje skal prøve å fortelle deg hvem jeg er, men det er så stort og vanskelig spørsmål at jeg tror man sier at man trenger kanskje sånn 7 måneder i hvert fall på å bli kjent med et menneske, så vi skal prøve å ikke sitte her så lenge. Vi skal ha litt kortere episode enn 7 måneder. Jeg kunne sitte og hørt på deg prate lenger. Men det er liksom... Ja, dere får kanskje en liten flik da, av hvem det er, men det er ganske sånn... Og så, om vi hadde suttet flere... Nå har dere 2 stykker, for det er en som sitter og passer på lyden og sånn. Og selv om jeg sier de samme tingene, så vil dere likevel kanskje oppfatte meg på litt ulike måter, for at dere har ulike bakgrunner og... Altså, sånn at vi møter jo hverandre på helt forskjellig måte, alle sammen. Og det er litt spennende at det finnes jo ingen objektiv sannhet om hvem vi alle sammen er. Og så har vi forskjellige roller overalt. Sånn at det er hvem vi er, og hvem vi viser, og hva vi viser av oss selv, det er jo så forskjellig. Og så er det så ulikt hva andre oppfatter og ser. Men hvis du begynner å møte folk med den på en måte litt sånn nysgjerrigheten og åpenheten, er det ganske morsomt og spennende å bli kjent med folk, og du oppdager ofte helt andre ting enn hvis du låser det fast i sånne, ja, kanskje det første du som slår det, eller du tenker, eller du hører det. Så det er jo liksom litt sånn jeg møter ungdommene også. Og jeg tror de synes det er veldig godt å bli møtt på en sånn, jeg møter dem ganske likt uansett hva de forteller meg liksom. Om de vil ta livet sitt, eller om de har gjort noe dumt uansett hva det er, så er det liksom sånn, så blir de møtt ganske likt sånn, med den varme tryggheten min, at det er forutsigbar, trygg, varm, åpen. Det er liksom veldig mange verdier da, som jeg føler på en måte helst siste står
står fast på liksom. Og det er viktig for meg liksom. Så hvordan vi møter andre. Og det gjelder også for søstren min som sitter og som jobber som min daglig leder og manager, at og hun møter folk ofte i mailen liksom. Hvordan møter hun dem der med ordene sine? Hvordan avslutter hun mailen? Lager en vakker dag? Eller liksom sånn. Det at vi på en måte kanskje bare gir et eller annet ekstra som kan spre noe godt da. Til andre, det er liksom viktig for oss. Hun var kjempehyggelig på mail da. Ja. Det hilse å si. Så, men det der er... Det er noe man, og spesielt også for meg og Sveinung som sitter og styrer lyden her også, sånn, vi jobber jo veldig mye med å bygge, vi har noen profiler, og da skal man hele tiden sette dem i en boks, ja. Så man liksom kan kommunisere de ut, og mottakeren forstår hva slags profil det her er. Ja. Men vi har jo snakket om det og kjenner veldig på det hele tiden, at det, vi trenger ikke å kategorisere. Nei. Alt er ikke et marketingprospekt, og grunnen til at jeg sier det er på grunn av sosiale medier. Ja. Fordi vi oppfører oss som marketingprospekter alle sammen. Sånn, nå, det her er feeden min, og det skal være sånn og sånn, og jeg skal legge ut sånne type bilder. Men det jeg hyller da, med deg, er jo den ektigheten. Ja, men det mener jeg. Det er ingen sånn. Hvis det går på min Instagram, så bare, det er det ikke noe sånn fargekode eller sånn system. Det er bare men det er det som er deg, da. Og det er der jeg mener at sosiale medier blir brukt riktig, også, for man prøver ikke å liksom, her er mine highlights av livet. Altså, det er fint, det, og det er kult å se på og sånne ting, men det er den ektigheten, da. Og ikke dømme noen ut fra en feed eller når man møter dem første gangen, med å bare gå inn uten sine egne erfaringer og sine egne tanker og bare være helt åpen. Og så får man bare bygge den personen sakte men sikkert ut fra det man får kommunisert til seg. Og så er det jo sånn, vi er jo alle sammen hele tiden i utvikling. Og det gjelder jo også på en måte, kanskje dem som dere jobber med. Sånn at, for det at man, hele tiden så er vi på en reise inn i oss der vi liksom lærer nye ting, utvikler oss, finner ut hva vi synes er spennende, og liksom, ja, vi er så utrolig mye bevegelse innvendig hele tiden, og utvendig på kroppen for så vidt, sånn som vi ser ut. Sånn at det er jo litt liksom kjedelig hvis man blir veldig sånn satt fast i en boks da, og sånn er du liksom, så bare sånn. Jeg kjente meg så litt. Jeg var litt sånn for 3 måneder siden, men nå er jeg litt sånn. Nettopp. Sånn at det å få lov til å på en måte fly, eller, for det er sånn jeg har kjent på når jeg er, som jeg synes var veldig deilig med å jobbe selvstendig, da. At ingen kan klippe mine vinger, liksom. For det når jeg jobbet i kommunen, så var det sånn, det var litt vanskelig noen ganger, for da kunne jeg få sånn stikk, jeg følte det sånn at det ble liksom stebba litt i siden, sånn, nei du kan ikke si ting på den måten, nei nå ble det for politisk, nå må du huske på at du representerer oss alle. Det var liksom sånne kommentarer som jeg følte at stakk meg, eller som gjorde det sånn vondt, eller som begrenset meg, eller som la et lokk på meg, eller som gjorde at jeg ikke fikk liksom brett ut vingene mine og bare flyre. Og jeg hadde bare lyst til å fly, og jeg husker jeg snakket med en god kompis av meg som har bygd opp liksom, sitt eget sånn konsernopplegg. Og han sa liksom at, for da, på det tidspunktet der jeg vurderte å slutte jobben min, så ble jeg også kalt inn til et møte med 3 ganske sånn sentrale kjente politikere i Oslo, som sa sånn, vi kan gjerne opprette en egen stilling til deg i Oslo kommune der du kan drive med Snapchat. Og så tenkte jeg sånn, det hadde jo vært veldig, da hadde jeg fått gjort det jeg ville da, drive med Snapchat. Jeg hadde sikkert kunne fått det ganske ok lønn. Det hadde vært trygt og fint liksom. Men bare sånn, det var ikke aktuelt. Fordi at da hadde de på en måte hatt den makten over meg, da, hvem jeg skulle være, hvordan jeg skulle være, nesten sånn,
Jeg har sikkert tenkt på hvordan klær jeg skulle bruke, eller hvordan jeg snakket, eller å nei, hva tenker de om meg nå, liksom. Mm. Så da tenkte jeg sånn, nei, jeg ville... Det var som å være en sånn... Hvis du på en sånn togskinn, og så du en sånn vogn oppe på togskinnet, hva heter det? Sånn mezzanine? Mm. Ja. Ja, hva heter det? Det var litt sånn... Vet ikke. Nei, det var litt sånn trygt, da. Det bare... Ja. Du går på skinnet rett frem, men det veldig lite frihet. Det kan ikke svinge så mye. Det kan ikke spinne eller turne, eller ta noen sprell ut av det. Jeg må holde meg til skinnet. Mm. Så da tenkte jeg sånn, nei, jeg vil heller være et jagerfly, som bare... Jeg skal bare fly og snurre, og jeg kan fly rett opp og rett ned, og opp ned, og jeg skal bygge på en måte den sikkerheten selv da. Mm. For da, men da, akkurat da var jeg kroke, som var mer sånn, jeg altså kunne blitt skutt ned med sprettet, liksom. Det var, bare, det var jo ingen sikkerhet, eller ja, noen ting, mens nå er det litt mer trygghet. Nå har jeg liksom bygget opp en grunnkapital, holdt masse foredrag og bare liksom fått en liksom sikkerhet da, i det, så å kunne ansatte søsteren min som manager og liksom, og hun gjør en kjempejobb behind the scenes liksom. Mm. Så kult. Så det er jo ja, akkurat nå er vi sånn, vi er ganske mye friere og tryggere da, selv om kanskje ikke vi er helt et jagerfly, men oppgradering fra kråke. Ja, det er ja. Har en sånn kråke med rustning. Ja. Herlig. Du fortalte jo litt om den dagen du bestemte deg for å si opp jobben. Har du flere sånne tydelige turning points i livet ditt? Ja, jeg har jo mange turning points da. Men tenker du sånn i forhold til jobben, eller? Mm. Personlig også. Ja, personlig også. Det er mange det. Nei, det er jo kanskje sånn kanskje noen sånne viktige turning points er jo også det med å kjenne etter hvordan du har det selv i alt, liksom. For det, noen ganger så har det jo vært sånn at jeg har hatt kjempestor suksess med helsesista og fått priser og liksom blitt veldig hyllet. Samtidig som jeg personlig ikke har hatt det så bra. At jeg har liksom hatt kjærlighetssorg og liksom vært deprimert. Og det å liksom håndtere det spennende mellom liksom enorm suksess utad og det å ha det så vondt og ensomt privat, det er veldig krevende. Mm. Så det er kanskje sånn turning point også på en måte å innse at jeg må prøve å liksom dra det her litt mer sammen. Mm. Hva er det som er viktig nå, egentlig? Så egentlig så har jeg og så Tuvara, søsteren min, hatt sånne samtaler hvert år fra, det var vel kanskje sånn 2018, hun sa opp sin jobb for å begynne å jobbe for meg, og 2018 var et helt ekstremt år. Det var liksom første året med sånn virkelig helsesista, der jeg bare sa ja til alt. Jeg holdt 100 foredrag akkurat det året. Og jeg var med på mange panelsamtaler, jo mange samarbeidsprosjekt, og jeg spilte inn en egen TV-serie med TV2. Og det var liksom sånn, det var så mye at jeg tror jeg nesten kunne ha utkonkurrert statsministeren på liksom den timeplanen jeg hadde. Det var sånn, hvis jeg ringte en journalist og sa, ja, jeg har på mandag, husker jeg, en mandag ringte en journalist og sa sånn, jeg har 20 minutter på torsdag når jeg kjører derfra drit. Altså det var ingen åpning, hverken til en kaffekopp med en vann eller noen ting. Og i en periode så klarer man å kjøre så hardt. Men så begynner man å merke det etter hvert. Og jeg tror det gjelder for veldig mange som på en måte blir best da, i en ting, eller god. Som på en måte gir så mye av seg selv og tida si og kreftene sine til en ting, og man føler nesten at nei, jeg trenger ikke så mye søvn, jeg kan bare dundre på, for det her er så viktig for meg. Så etter en periode så begynner man å kjenne at man liksom begynner å bli sliten, eller at ja, at det begynner å bli tungt på en eller annen måte, eller liksom man kanskje ler ikke så hjertelig lenger, eller og jeg tenker sånn, da er det
viktig och liksom det är viktigt att stoppa upp jämnligt och så känna efter hur som har är egentligen det akkurat nu. Och speciellt det som hjälper så många och har liksom fokus på den psykiska hälsa, speciellt det på något sätt hjärtesak för mig liksom. Så må jag ju också ta vara på mig själv. Så då från 2019 tror jag det var så började jag tyva med sån när vi startade det nya året så hade vi en liten sån här kickoff prat liksom för det nya året, vad är det som är viktigare året här? Och jag huskar i 2019 då var det viktigt att börja göra lite mindre. Att nu ska vi göra så mycket, nu ska vi ha lite färre föredrag. Nu ska vi säga nej till flera ting. Så att och det har vi på måte jobba med vidare också. Det är liksom tyva som lager min kalender då. Det att ha luft till ingenting. Det är så viktigt. För att jag ska kunna vara kreativ då. Så tränger liksom och bara ja, och ha den friheten till att känna efter och vad har jag lust till akkurat nu? Ska jag gå en skitur eller ska jag bara sitta och dricka en kaffe eller ska jag sova 2 timmar eller ska jag träna på stua eller ska jag sticka ner till båten med och se om jag tränger och kosta snö och däcka liksom. Det och jag bara gör akkurat det jag vill där och då. För då får jag de krafterna till att kunna fortsätta. Så kanske sån ett sån turning point var ju också i då coronan kom. Säkert då var det säkert många som blev tvungna till sån kanske lite sån ofrivilligt till att ta en fot i backen, men men det var väldigt tufft för mig att uppleva liksom att alla jobben min blev avlyst, allt som ger mig intäkt, alla föredrag liksom bara swoosh, så blev kalendern tom. Och så blev jag sittande hemma med 2 barn som skulle hem i skolan. Som, alltså jag syns inte det är något gøy att läxa med dem. Jag syns det är helt pyton. Så jag skulle tillägga var liksom alene mamma hemma i skolan lärare. Det är nog det värsta med pandemin för mig. Det var helt, jag bara sån, det är nästan som jag blir kvalm av att snacka om det liksom. För det fick äkta angst av hela upplägget. Och så samtidigt så var liksom allt blev stängt och lucka och alla måste gå hem och det som var på måte som för då det var helst sista på sociala medier. Så jag fick ju så mycket meddelanden, alltså det exploderade ju fullständigt. Men liksom speciellt från ungdomar då som bara vad sker nu och vad ska vi göra och hjälp liksom och att det vart så måste de ha så mycket tröst. För det att det var så många som satt alene och inte fick det hem i skolan och det var ting som var vanskliga och savna vännerna och blev mer usikre socialt och det var liksom så många ting på en gång. Alltså det blev liksom det hel liksom hela den det var sån bara hjälp det är ett fulle drukna liksom. Ja, och man har ju inte svaren heller för man har ju aldrig varit i en sån situation själv. Nej, så då och så har jag ju en psykolog som jag har haft helt i sen det började gå bra liksom, för det är en sån ting jag gör för att ta vara på mig själv. Och då sa hon liksom Tale, nu är du liksom nu har du blivit skickligt deprimerad liksom vart du har du varit huskar när vi gick in den sommaren så sa hon nu har du varit allvarligt deprimerad. Och så tänkte jag sån, hä? Det har vi aldrig snackat om. Och så sa hon sån, nej, det var inte vits att snacka om det. Du det måste ju bara ta tid att se. Och det är liksom inserera att oj så bara ja du har ju inte lärt liksom, har ju inte hört det ler skickligt så säger sån när man eller har eller är ju alltid jag så bara sån nej du ler inte du bara ha ha ha. Och det är liksom då börjar tänka efter vad är det som gör mig glad egentligen? Vad är det som får mig till att le? Vad är det jag har lust till? Det var väldigt viktigt och jag tror det är något som är viktigt för väldigt många människor akkurat nu. För det att det som att det är liksom 2 år med pandemi så är det så många som ja, som har bara gått in i en sån här nå dös av kedsomhet och ensamhet och angst och frykt och
alt vi har gjort som vi har likt har blitt avlyst og stengt, og det har vært så lite å glede seg til. Mm. Grensen har blitt stengt, liksom, vi må ha satt drømmer på vent. Masse sånne ting som egentlig ikke er bra for oss mennesker. Så det er sånn, det er så viktig nå å bare kjenne etter, hva er det som gjør meg glad egentlig? Mm. Hva har jeg lyst til? Hva er drømmene mine? Hva... Og så bare bestemme seg, nei, pokker, og nå vil jeg liksom ha det bra, nå skal jeg begynne å leve igjen, eller nå, nå skal jeg ta bedre vare på meg selv. Så det jeg gjorde, det var at jeg sa til søsteren min sånn, jeg vil seile alene på havet. Mm. Jeg vil ha en seilbåt. Og så begynte jeg å gikk rett på Finn og begynte å se på seilbåter, og så strev jeg og sendte til henne, og hun bare, Emantale, du har jo aldri seilt en båt før, vi har jo aldri hatt båt, liksom, for vi hadde ikke båt når vi vokste opp heller. Kanskje du skulle ha lært å seile da, for å se om det funket, liksom. Og så er jeg bare, ok, greit da. må høre på henne, liksom, manageren min, så bare, de meldte meg på sånn helgekurs i seiling. Ja. Så gikk jeg på det fra fredag til søndag, og lærte litt sånn basic ting og sånn, og så gikk det 3 uker, og så kjøpte jeg med min egen seilbåt. Ja. På Finn. Som jeg kalte for eventyrskuta, og som jeg seilte alene på det store havet i Indre Oslofjord. Og det, ja, og det, jeg har ikke så mye større ambisjoner enn det. Jeg trenger ikke å komme meg så langt nedover i... Det er tøft, altså. Jeg tenkte først at jeg skal seile helt til Kristiansand og besøke det, Tuva. Man var sånn... Jeg tror jeg ventet litt. Ja. Det kan være ganske heftig vind og bølge nedover. Så det er ikke, ja. Men jeg koser meg så mye på den seilbåten. Og så har jeg en sånn liten robot da, som er gul, som jeg kaller Lille Sitron, som jeg også bare liker å liksom flyte rundt med og bare ligge og dyppe og se på solen i gangen og bare liksom bruke sansene mine. Mm. Det er noe som er kanskje det beste jeg har gjort for meg selv siden jeg var 20 år og reiste rundt hele jorda, liksom, som også var en stor og viktig drøm for meg. Mm. Så det er så viktig å ha drømmer, da, og å oppfylle drømmene sine. Ikke bare sånn profesjonelt, som er, veldig mange av oss er veldig flinke til, men også på den liksom, personlige... Mm. Planer, for det er sånn hvis jeg spør folk sånn hva er det som er viktig for deg liksom, så er det veldig mange som, eller hva har du lyst til å lære det? Mm. Så er det mange som begynner å snakke om jobben sin og hva de vil bli bedre på i jobben sin, eller også, jeg hadde gått rett i den fella. Ja. Mm. 100%. For jeg var på en sånn, jeg var og møtte en kompis en gang, husker jeg, der en som jeg vokste opp med, som var på en måte, foreldrene våre var venner, da, så vi ble liksom venner gjennom dem. Og så hadde jeg ikke sett dem på lenge, og så skulle han ut og ta noen øl med 2 kompiser. Og så spurte han om jeg ville være med, så tenkte jeg sånn, åja, nå skal jeg ta og skal gå på date med dem 3 uten at de vet det. Så møtte jeg opp, og så tenkte jeg sånn, nå skal jeg gi dem alle 3 like mye oppmerksomhet. Mm. Og liksom, og stille dem litt sånn andre spørsmål. Så da spurte jeg litt om det. Mm. Dette var del 1 av episoden. Del 2 kommer ut neste mandag. Husk å følge oss på YouTube, og der du hører podcast, gi oss gjerne en tilbakemelding.